Hallo alle sammen, og velkommen til Smileys Gaming. Og i dag kommer jeg bare med en kjapp liten video. Fordi at i forgårs så fikk jeg en donasjon på 150 kroner. Og i går fikk jeg en donasjon på 69 kroner fra samme person. Så da tenkte jeg at han fortjener en shoutout. Så jeg vil gjerne gi shoutout til RBDog HD. Jeg skal linke den i beskrivelsen, så kan dere sjekke den ut hvis dere vil. Han lager forskjellige edits, og ja, så har noen gøye ting. Hvis dere liker memes som blir editet, så må dere sjekke ut han. Og ja, veldig kort video. Jeg vet egentlig ikke hva mer jeg har å si. Men uansett, det var alt for denne gang. Kanskje jeg skal streame i dag. Og nei. Neste i morgen, klokka 3, folkens, så går jeg på live for Megle og lager om Megle-video. Så da må dere sjekke, gå på Megle klokka 3 for å møte meg. Her så skriver dere på den der, hva dere vil søke på, Smileys Gaming. Så finner dere meg. Og det var alt. Snakkes vi. Smiley ut.